Løsepengevirus er en trussel. En helt alminnelig dag, en helt alminnelig e-post, trodde du. Et klikk, og alle dine filer er låst. Du har blitt rammet av løsepengevirus, eller på engelsk ransomware, som er et slags virus designet av svindlere for å kryptere og låse alle dine filer, inntil det blir betalt løsepenger. En kommune betaler aldri løsepenger. Hvis det skjer med deg, skal du straks ta kontakt med brukerstøtte ved IT-avdelingen. De vil da reinstallere PC-en din for å bli kvitt viruset. Hvis viruset har kryptert filer på servere, er den eneste måten å løse problemet på å gjenopprette filen fra en sikkerhetskopi. Alle data som du har opprettet etter at siste kopi ble laget, er gått tapt og kan ikke gjenskapes. I tillegg til de mistede data, kan løsepengevirusangrep også innebære at mange medarbeidere ikke får arbeidet mens angrepet pågår, og skadene utbedres. Ofte kommer slike angrep i flere faser, med litt forskjellige virus hver gang, noe som gjør det vanskelig å sperre. Slik unngår du å bli rammet av løsepengevirus. Åpne aldri vedlegg fra avsendere du ikke kjenner. Klikk aldri på mistenkelige linker. Vær oppmerksom på at avsenderadressen kan være falsk. Du kan lese mer om løsepengevirus på kommunens intranett eller på internett.